Og så jeg ikke sikker på om de faktaopplysningene jeg tror jeg har veldig oppdatert. Har du lest, har du drevet på pugga nå? Nei, jeg sier er du sikker? De få tingene jeg... Har du pugga, seminjene? Pugga? Du fikk jo alle spørsmålene med svar. Jeg fikk jo, nei det var jo noe som ikke passet inn i det hele tatt. Det var bare tull. Ja. Velkommen til HV-stue. I anledning Heimevernets 75-årsjubileum så vi her på Setnesmoen sammen med Dag Otto og Christian. Det vi skal være klar over i dag, mine herrer, det at de fysiske avstraffelsene fraværende. Ja, vel. Vi har noe som enda verre, ja. Nemlig det at man går i grunnuniform og svarer feil. Ja. Uff, nå får jeg klump i maven. Det sier du hver gang du får et spørsmål. Ja, jeg gjør det. Det første spørsmålet går til Dag Otto, og du har så mye som 5 sekunder på å avgi et svar. Jeg sitter i hendene. Her kommer spørsmålet. Ja. Hvor mange soldater har Heimevernet her i dag? Jeg tror det ca. 40 000. Det riktig. Det riktig? Det riktig. Og vi går videre til deg, Christian. Ja. Heimevernet har gjennom tida hatt forskjellige slagord. Ja. Hva det gjeldende? Det gjeldende? 5 sekunder. Ja, 5 sekunder på det. Jeg må nesten ha... Tida ute. Der var tida ute. Kan jeg få lov til å svare? Det er godt at du kan få svare. Altså, Heimevernet, jeg tipper det handler om overalt, alltid. At de alltid til stede, overalt. Det riktig. Det jo ikke noe seier når du har lett svarene. Det har jeg jo ikke. Jeg kunne tenke meg at Heimevernet hadde vært overalt. Mm. Det er jo det handler om. Neste spørsmål til Dag Otto. Mm. Hva heter forløperen til dagens Heimevernet? Heimefronten. Heimefronten. Nei, jeg har ikke mer. Der var tida ute. Kan du det? Christian? Vil du svare? Kompani Linge. Kompani Linge nok bare en del av sannheten. Men... Nei, hjemmefronten. Det riktig. Mm. Jeg sa ikke enig da. Nei, du sa heimestalær eller noe. Jeg sa heimefronten. Heimfronten. Nei, hva var det? Heimfronten. Å, herreli. Da skal du være på komma, riktig. Det ikke komma, det ikke noe komma hjemmefronten. Nei, men det var jo... Hjemmefronten. Det jo ikke det. Hvor lenge er man soldat i Heimevernet, altså til hvilken alder? Til man 44 år. Kan jeg komme med tilleggsopplysning? Det riktig svar, men vi skal høre tilleggsopplysningen. Ja, for han har jo, hvis det befal, så kan de få lov til å være 10 år, 55. Befal heldig å få lov til å være der inntil de 55. Men du spurte om soldat. Men her var spørsmålet om soldat, og? Så det et poeng til Christian. Er du ikke soldat hvis du befal? Jeg fikk et halvt poeng der. Nei, du kan ikke dele en sånn her i to. Men det... Dag Otto, ja. Neste spørsmål går til deg. Ja, det sikkert veldig lett. Det er helt riktig, det veldig lett. Hvilken grad har sjefen for Heimevernet? Oberstløytnant. Kan jeg svare? Der tida ute. Generalløytnant. Generalmajor, og navnet Elisabeth Mikkelsen. Det helt riktig. Ja. Poeng til Christian. Og hun kona til han som sendte mail til meg? Nei, det jo ikke. Det aner jeg. Hun kona til han som sendte mail til meg? Christian? Ja? Hvor mange heimevernsdistrikter det i Norge? Det per nå det 11. Før omorganiseringen i 2005 var det 18. Det var også en omorganisering i 2009, men da endret ikke antallet seg. Har du lest fasiten? Men det skal være 11. Det riktig. Ja. Men du sa jo det i sted i et spørsmål. Nei, han sa at vi var i HV-11, men dette ikke det. Nei, men han sa det at det 11 distrikter. Heimevernet har til sammen 12 innsatsstyrker. Det var det du sa, ja. Sa jeg i sted. 12 styrker, ja. Her, hva heter innsatsstyrken i HV-11? Mm. Det lurespørsmål.